se på denne gamle lekeplassen, Erik. Ja, Maria, det så lenge siden vi var her sist. Jeg husker at alt føltes så stort da jeg var liten. Ja, jeg også. Husker du den store rutsjebanen? Selvfølgelig, den så ut som et fjell for oss før. Nå ser den ikke så høy ut lenger. Nei, egentlig ikke. Alt virker mindre nå. Sklien, husker du at vi løp opp trappene mange ganger? Ja, og vi pleide å konkurrere om hvem som var raskest. Jeg var alltid litt redd for å skli ned. Det var jeg også, men det var alltid gøy. Husker du huskene borte ved gjerdet? Ja, vi svingte så høyt vi kunne. Vi trodde vi kunne røre skyene. Høhø, barna har mye fantasi. Har du lagt merke til hvor liten sandkassen er? Ja, jeg trodde den var kjempestor før. Vi bygde alltid store sandslott sammen der. Og lekte at vi bodde i eventyrslott. Vippa der fortsatt. Ja, den ser sliten ut, men den står igjen. Det morsomt å huske på alt det gamle. Virkelig, minnene gjør meg glad. Hele plassen føltes som en hel verden for oss. Nå ser jeg hvor liten denne verdenen egentlig var. Men minnene fortsatt store. Ja, de største eventyrene var her i Oslo. Tenker du på barndommen ofte, Maria? Ja, spesielt steder som dette. Det fint å komme tilbake sammen, Erik. Jeg enig. Skal vi ta et bilde her? Ja, la oss gjøre det. Dette stedet betyr mye. Et siste minne på vår gamle lekeplass. Hei, har du sett naboen i vinduet der borte? Ja, jeg har sett ham noen ganger. Han bor alene, tror jeg. Han har alltid gardinene litt åpne, veldig nysgjerrig, kanskje. Kanskje. Han ser ut til å like å følge med på hva som skjer. Vet du hva han heter? Nei, jeg vet ikke navnet hans. Du da? Nei, jeg har aldri snakket med ham, bare sett ham ofte. Han har alltid på seg en blå genser, ikke sant? Ja, det stemmer. Og han vanner ofte plantene sine. Jeg har også sett ham handle på nærbutikken noen ganger. Han sier aldri hei, men smiler litt når vi møtes i gangen. Det sant. Virker litt sjenert, kanskje. Kanskje han ny i Oslo og ikke kjenner noen. Mulig. Jeg lurer på hvor han kommer fra. Han har litt aksent når han snakker i telefonen. Kanskje han fra Bergen eller et annet sted vestpå. Eller kanskje han utlending. Vanskelig å si. Har du noen gang sett noen komme på besøk til ham? Nei, jeg tror han mye alene hjemme. Han lager ofte middag 6:00, det lukter godt. Ja, jeg kjenner lukten av fisk noen ganger. Det minner meg om søndager i barndommen. Kanskje han liker tradisjonell norsk mat. Han har alltid blomster på vinduskarmen. Ja, plantene hans ser veldig fine ut. Tror du vi burde hilse på ham en dag? Ja, kanskje vi kan invitere ham på kaffe. Det var en god idé. Det hyggelig med nye venner. Det koselig å bli kjent med naboene. Jeg håper han liker å snakke med andre. Vi kan prøve en dag når han på vei ut. Det var en hard økt med yoga i dag. Ja, jeg helt svett. Mye hardere enn jeg trodde. Jeg trodde yoga skulle være avslappende, ikke slitsomt. Samme her, Ingrid. Jeg føler meg mer sliten enn rolig. Andreas, beina mine gelé nå, klarer nesten ikke å stå. Mine armer dirrer fortsatt.
Den hundeposisjonen vanskelig. Ja, nedover hund krever mer krefter enn man ser på film. Jeg skjønner ikke hvordan andre gjør det så lett. Kanskje vi mangler trening, eller er vi for gamle, haha. Kanskje begge deler, vi ikke akkurat tenåringer lenger. Men jeg liker å prøve nye ting, selv om det tungt. Det sant. Det føles godt etterpå, på en måte. Jeg føler meg stolt selv om jeg ferdig for i dag. Man må jo begynne et sted, ikke sant? Tror du yoga noen gang blir avslappende for oss? Kanskje om vi øver mer. Kanskje vi venner oss til det. Jeg håper det. Jeg trenger en hobby som roer ned kroppen. Jeg også. Oslo-livet stressende nok, ikke sant? Ja, det føles bra å gjøre noe sammen i hvert fall. Virkelig. Vi kan le av oss selv når vi faller ut av stilling. Mesteparten av timen brukte jeg på å prøve å ikke le høyt. Det hjelper å trene sammen, litt lettere å holde ut av. Enig. Vi kan lage det til en fast, ukentlig greie. Ja, mandager perfekte for det. Bra idé. Da har vi noe å glede oss til etter jobb. Neste gang tar jeg med ekstra vannflaske. Og kanskje et stort håndkle. Se på svetten min. Haha, vi jobber hardere i stua enn på treningssenteret. Kanskje neste uke blir yoga litt mindre slitsomt. La oss håpe på det. Kanskje vi blir proffe etter hvert. Ingrid, en dag gjør vi sikkert kråka uten å falle. Og den dagen skal vi feire med kanelboller etterpå. Hei, hva det i flasken du holder? Hei! Dette kombucha, en spennende drikk jeg liker. Kombucha, jeg har hørt om det, men aldri smakt. Det en fermentert te med naturlig smak. Det sunt eller bare godt? Mange sier det sunt for magen, jeg syns det godt. Bruker du sukker når du lager den? Ja, litt sukker, men det meste blir spist av bakteriene. Å, så det ikke så søtt som brus? Nei, det mye mindre søtt enn brus. Hvorfor drikker du ikke vanlig brus lenger? Jeg ville drikke mindre sukker og være sunnere. Kombucha smaker også friskere, syns jeg. Lager du kombuchaen selv hjemme? Ja, jeg har en stor glasskrukke til det. Det vanskelig å lage? Nei, det ganske enkelt med litt tålmodighet. Hvordan begynte du med kombucha? En venn i Bergen viste meg hvordan. Jeg likte det med en gang. Hva slags te bruker du? Jeg bruker sort te, men grønn te går også fint. Hva smaker denne kombuchaen av? Denne har litt ingefær og sitron for ekstra smak. Det høres friskt ut. Det kullsyre i? Ja, kombucha blir sprudlende, nesten som brus. Kan jeg få smake litt? Selvfølgelig. Her, jeg heller litt i glasset ditt. Takk, lukter spennende. Skål! Skål. Hva synes du om smaken? Det var godt. Litt syrlig, men ikke for sterkt. Ja, smaken kan variere fra gang til gang. Jeg tror jeg kunne like dette bedre enn vanlig brus. Vil du ha oppskriften? Jeg kan skrive den ned til deg. Gjerne. Kanskje jeg prøver å lage det i helgen. Bare si fra hvis du trenger hjelp. Det kjempegøy. Oi, Erik, se på kvitteringen. Dette ble dyrt i dag. Ja, Ingrid, prisene har blitt mye høyere denne måneden. Melken kostet mer enn vanlig. Det rart. Jeg vet. Brødet var også dyrere enn i forrige uke. Tomatene var nesten dobbelt så dyre som i fjor. Alt blir dyrere.
Grønnsaker, frukt, alt. Tror du det kommer til å bli verre fremover? Kanskje. Jeg håper prisene stopper å stige snart. Jeg hørte at strømmen blir dyrere også. Ja, og det gjør at alle varer i butikken koster mer. Vi brukte nesten 1000 kroner på mat i dag. Det er mye for bare 1 uke med handel. Vi må prøve å handle smartere fremover. Ja, kanskje vi bør kjøpe mer på tilbud. Det står i avisen at mange sliter med prisene nå. Min søster i Bergen sier det samme der. Kyllingfiletene var alltid billige før. Ikke nå. Eggene har også blitt dyrere, og vi kjøper mye egg. Det er vanskelig å spare penger på mat nå. Kanskje vi må lage en ukesmeny og handle 1 gang i uken. God idé. Da kjøper vi bare det vi virkelig trenger. Vi kan også ta med matpakke til jobb, ikke spise ute. Ja, det sparer vi mye på. Skal vi kanskje prøve billigere merker? Vi kan gjøre det. Noen er like gode som de dyre. Det blir spennende å se om det hjelper litt. Kan vi sjekke andre butikker neste gang? Selvfølgelig. Coop Extra pleier å ha gode priser. Ja, og Rema 1000 er også rimelig ofte. Vi må sammenligne prisene før vi handler. La oss lage en liste før vi drar hjemmefra. Enig. Da kjøper vi ikke unødvendige ting. Takk for at du hjelper meg å planlegge, Erik. Hei Per, hvordan går det på jobb for tiden? Hei Anna, det går bra takk, travle dager. Jeg har lagt merke til at mange bytter jobb ofte nå. Ja, jeg også, særlig blant unge arbeidere. Hva tror du er grunnen til det? Kanskje de ønsker nye utfordringer. Mange vil jo lære mer og vokse. Det er sant. Noen er kanskje ikke fornøyde med lønnen. Eller de vil ha bedre arbeidstid. I Oslo bytter folk ofte jobb i IT-bransjen. Jeg kjenner noen i hotellbransjen som bytter ofte også. Å ja? Hvorfor det, tror du? De sier det er mye stress og lange vakter. Og lønnen er ikke alltid så god. Det høres slitsomt ut. Jeg forstår dem. Salgsgjengen vår får ofte nye kolleger hvert år. Såpass. Det må være vanskelig med så mange endringer. Ja, det tar tid å bli kjent med nye folk. Men det kan være spennende med nye ideer. Absolutt. Forandring gir energi og inspirasjon. Har du noen gang vurdert å bytte jobb, Per? Ja, noen ganger. Men jeg trives her i firmaet. Det er bra. Jeg liker også kollegene våre. Men jeg tenker noen ganger på å prøve noe nytt. Hva kunne du tenke deg å gjøre da? Kanskje noe innen utdanning eller reiseliv. Spennende valg. Tror du det er lett å bytte bransje? Det er nok litt utfordrende, men ikke umulig. Mange tar kurs eller studerer ved siden av. Det stemmer. Ny kunnskap hjelper mye. Jeg liker å lære nye ting, så vi får se. Lykke til, Anna. Jeg heier på deg. Takk, Per. Det var hyggelig å prate sammen. Hei, Marius. Så fint å sitte ute i solen i dag. Hei, Ingrid. Ja, det er veldig hyggelig her på terrassen. Jeg leste noe interessant om viktige yrker i går. Og hvilke yrker tenker du på? For eksempel sykepleiere og renholdere. De gjør mye, men får ikke alltid så mye respekt. Ja, jeg er enig. Mange tar jobben deres for gitt. Min tante jobber som sykepleier i Oslo. Det må være krevende. Hun hjelper mange mennesker.
Hun sier jobben er slitsom, men veldig viktig. Renholdere har også en viktig rolle, synes jeg. Absolutt. De holder skoler og sykehus rene. Uten dem hadde vi blitt syke mye oftere, tror jeg. Sant. Men de får ikke så høy lønn og mye ros. Det er urettferdig. Vi burde gi dem mer støtte. Jeg prøver å si takk til renholderne på jobben min. Det er en god idé, Marius. Små ting betyr mye. Jeg kjenner også en bussjåfør som heter Eva. Hun liker jobben, men sier den er slitsom noen ganger. Hun møter sikkert mange ulike mennesker hver dag. Ja, noen er vennlige, men andre er sure eller stresset. Tror du folk forstår hvor viktige slike jobber er? Mange tenker ikke på det før det er et problem. Det er synd. Skulle ønske folk sa takk oftere. Kanskje vi burde lære barn om dette på skolen? Ja, da forstår de verdien av alle slags jobber. Spesielt nå etter pandemien ser man hvor viktige de er. Helt enig. Mange jobbet ekstra hardt for oss alle. Vi burde vise mer takknemlighet i hverdagen. La oss begynne her på kaféen og takke servitøren. God idé, Ingrid, det skal jeg gjøre. Vi kan gjøre en liten forskjell sammen. Ja, små handlinger gjør verden bedre. Harald, ser du hvor mange bilder folk legger ut på sosiale medier? Ja, Anna, jeg ser det hver dag, mange bilder av utseende. Noen ganger føler jeg press for å se pen ut hele tiden. Jeg også. Det virker som alle må være perfekte. Det er vanskelig å ikke sammenligne seg med andre, syns jeg. Jeg føler ofte at jeg ikke er bra nok når jeg ser slike bilder. Hvorfor må vi alltid vise vårt beste jeg på nettet? Kan vi ikke bare være oss selv? Jo, men sosiale medier gir mange forventninger. Folk i Oslo liker å følge nye trender, det er stressende. Noen bruker filtre og redigerer bildene mye, det blir uekte. Ja, jeg har sett folk som endrer på nesten alt med apper. Syns du det er lett å ignorere slike ting? Nei, jeg blir påvirket. Jeg sammenligner meg med venner. Jeg også. Det kan gjøre meg trist hvis jeg ikke får mange likes. Men jeg prøver å huske at det bare er bilder. Du har rett, Anna. Livet er mer enn Instagram. Venner betyr mer enn kommentarer og likes. Ja, jeg liker å lese magasiner også, men det er mye retusjering. Det er sant. Magasiner i Norge gjør det samme som nettet. Tror du ungdommer har mer press enn voksne? Kanskje. De unge er mer på Snapchat og TikTok. Min niese i Bergen tar alltid selfies og tenker mye på utseendet. Min lillebror også. Han bryr seg mye om klær. Burde vi snakke mer om dette i familien, tror du? Ja, det tror jeg. Vi må støtte hverandre. Jeg føler meg bedre når jeg snakker om det med deg. Det gjør jeg også, Anna. Takk for at du deler tankene dine. Vi kan prøve å bruke mobilen mindre sammen, kanskje? God idé. La oss lese litt istedenfor å sjekke nettet. Ja, nå kan vi bla litt i disse magasinene sammen. Det blir koselig, og vi snakker mer om det vi ser. Hei, Thomas. Ser du på leilighetene i vinduet? Hei, Ingrid. Ja, jeg prøver å finne noe rimelig. Det er så vanskelig å finne en billig leilighet. Jeg vet. Prisene her i Oslo er veldig høye nå. Jeg bor fortsatt hos foreldrene mine, og du? Jeg leier en liten hybel på Majorstua.
men det er dyrt, og det er ikke så mye plass. Hvor mye betaler du i måneden? 9000 kroner, inkludert strøm. Det er mye, jeg har ikke råd til det. Nei, jeg må kanskje finne en romkamerat. Det er en god idé. Mange deler leilighet. Jeg ser på annonsene her, men alt er opptatt. Ja, mange vil bo i sentrum. Jeg vurderer å flytte litt utenfor Oslo. Tog og buss er bra fra Lillestrøm. Sant. Da kan jeg kanskje spare penger også. Hva slags leilighet ønsker du? Ikke så stor. 1 eller 2 rom er nok. Og ikke mer enn 7000 i måneden. Kanskje Sandvika har rimelige boliger. Ja, eller Bærum, men transport er viktig. Skal vi spørre inne på kontoret her? God idé, kanskje de har nye leiligheter. Jeg håper det, jeg er lei av å lete. Jeg også, boligmarkedet er vanskelig. Det er flere annonser her, se på denne. 2 rom, ikke så dyr, og nær T-banen. Den ser bra ut, skal vi ta kontakt? Ja, la oss snakke med megleren sammen. Kanskje vi finner en løsning nå. Jeg håper det, da kan vi endelig flytte ut. Harald, ser du på nyhetene igjen? Ja, Ingrid, men det føles tungt i dag. Det er så mye dårlige nyheter om krig og ulykker. Jeg vet, jeg blir stresset av alt det negative. Jeg også, jeg blir trist når jeg ser alle bildene. Hvorfor viser de bare triste ting? Fordi det selger, tror jeg, folk blir nysgjerrige. Men jeg vil heller høre om noe fint som skjer. Ja, det finnes faktisk gode nyheter også. Har du sett noe fint i dag? Ja, en hund reddet en katt fra vannet i Oslo. Virkelig, det hørtes koselig ut. Ja, jeg måtte smile, sånt gjør dagen bedre. Jeg skulle ønske nyhetene viste mer slikt. Det hadde vært bra, folk trenger håp. Kanskje vi skal se en film i stedet. God idé, eller høre på musikk? Ja, musikk gjør meg rolig. Hvilken musikk liker du best? Jeg liker rolig gitar. Hva med deg? Jeg liker gamle norske sanger, de er fine. Kanskje vi kan lage kakao og slappe av litt. Ja, det høres kjempefint ut. Da slår jeg av TV-en nå. Takk, Harald, det hjelper å ta pauser. Nyhetene venter uansett, vi trenger ikke alt nå. Nei, vi kan lese avisen i morgen heller. Kanskje det er lettere å sove da? Ja, det tror jeg også, godt å koble av. Jeg henter koppene, så kan du velge musikk. Takk, jeg finner noe hyggelig å høre på. Bra, nå skal vi ha en rolig kveld sammen. Veldig hyggelig, Harald, tusen takk.